men Kim, du kan spela, hallå, du kan spela Jona, hva som skjer, mesteparten av tida, så det jeg som roer ned situasjoner når man spiller, når ting koker over, sånn at jeg er den som vanligvis roer ned, ikke fyrer det opp. Nei, nei, men jeg er bare, jeg synes dette var jævla gøy, jeg klager ikke, det syter, jeg har bare lyst til å dele en del oppfatninger da, og sånt, så jeg har med verden i dag da, sant? Og det er liksom, dette er liksom midt i blinken. Ja, jeg konger det. Nå har jeg koset, så røyker han og rev, og så pappa til pappa. Ja, ja, men det, ja, litt av virkelighetsflukt, jeg trenger ego av og til. Jep, det er deilig. Ja, så tar jeg det beste ut av det, prøver jeg i hvert fall. Og det er gøy da. Hei, vi spiller med tryhards. Ja! Evne, hva er forskjellen der da? Du blir jo bare bedre uansett. Faen, okay. Jeg vet ikke om jeg klarer den M4-en jeg, altså. Jeg tar han og dreper meg helt der oppe når Molly'en lå på gulvet. Det er en god Molly, vet du. Bullshit. Molly, faktisk. Molly. Det er faen min lenge siden. Ja, det er sånn siden jeg har takt fem av dem. Nei, men jeg spiller mot en klan da. I'm gonna go A. Ja, men så jævlig fucked. Nei, nei. I'll go mid. We're not gonna time out now, bro. F1 plays. Ok, ja, det er for gøy. Jeg går litt bort, ja. Jeg er flinke på B, jeg. Fucking Russians. And if someone to come B. Det var faen meg hjem. Det er det mye du snakker om. Jævla russere, jeg hater russere. Why do you hate Russians? One out mid. Underwents. B main. Wiki. B main clear. Yep, 3A. Bomb A. Bomb has been planted. I'm coming in, man. One squeaky, I think. Ah, one MN still. Faster, we have no kit. Oh, ammo. Three things. Siden vi gjorde det. Den var tøffe den der. Tre stykk på tre kant her. Jeg tog 80 av en 51 av en annen. Så må vi kolla timet nå, eller? Are you back now, or? Fucking Russian. Why risky always so bad? Fuck Putin, fuck Russia, fuck all you guys. Такие вы тупые пиздец, ребята, ебаный рот. Мы скоро ёрт Путин. Путин is gay. Мы скоро ёрт нестер он, да? Я так понимаю, трое мод, да? Да. Первый раунд. А, мид уже заходит. Two up A main. Separate round. One coming car, two coming car. We need to. Nei, det bare startet et rom på Facebook da. Har dere fått mer av dere da? Og nå ble Bjørkot nesten vist. Vil du snakke om? Det er det nye stuntet til Facebook. At dere har startet et rom for videochatting. Jeg vet ingenting om. Gjør ikke det? Nei, jeg har ikke prøvd det enda selv. Men det er jo fordi Facebook vil inn på... Advokalasjefse. Voice og chat.
На повышение, да, скорее всего. Ты че баре, кем скрива, мы кем снаку. Ja, men sånn der face-to-face-applikasjon da, så de jo legger inn i... Jo, men de vil inn på Zoom-markedet, sant? Altså, Teams, kanskje, eller annet litt, typ av et ibanje. Laget rom, liksom, og så, ja, alle kjenner jo på Facebook, ja, laget rom. Nei, пидоры, ебаные, русские. И сейчас такие, бля, надо было взять. Это ты ебнутый, бля. Yes, русский bad. Русский, now speak English. Русский... Chinese war? Ruski, Putin, gay, homofila, something. Давай с тобой, чё играем, Б или А? Ихуй узнает вообще, без разницы, можно поиграть? Давай Б, давай Б. Сгубим. Пошли, да. Водка? Только было с тобой играть, инфа есть, так что всё плохо. Добре, водка, добре. Кока-кола? Нет? Нет, нихуя. Пепси! У меня два минуса это. Mid is open, I left mid. Там еще один. Corner main, left side. Граната не убила, он... Это там. Гранаты бежит, я гранату выстрелил. Two in a main. На пачку меня. Най, я не задол, я! Åh, herregud. Du får gjøre som meg, Jona, ta deg øl, og så blir det sikkert bedre. Nei, øl! Jeg har røykt to... Fire tomme flasker her. Jeg har røykt to jointer, jeg har bare blitt dårligere. Good job, Russian. Знаете, ты бы видел, я там в окно вылет. У меня хаешка летит, я взял по хаешке, настрелял, блин. За этого в противника не попал. Fuck, I have no grenades. Okay. Ну конечно, блядь, я как одного поебал дал через стену. Ну да, да. Fan, det var en ting jeg glemte. Åh, har ikke du alle granater, Kim? Fuck. Men hva minst du har sett om grenader? Kim, hvorfor du penger og ingen granater? Nei, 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 stein sakrute lortse. Hva fikk du? Jeg dam ikke. Må granater. Da, da, toksik 1, da. Du er så lav her, jeg blir overdøret, det sa du sånn, ei ass. One mid, 0,1. Pass til mid, Kim. Jeg tok ikke kjeft over. One der mid. Vi må ha smoke og sånt til A main og flash og shit. Sniper ned main og squeaky. Squeaky. One mid, one white box now, white box. Toks er kjeft. Bomba nå. Harasj. Need backup A, last time main, I think. Ja, der en mid, der en mid. Nye. Går nok mot A-bombe på... Bombe. Main, ok. A main. Bare. Let me have the orb, please. Ok, jeg jobber på. Det er veldig styr. Sånn, nå har jeg mutet de. Faen, altså. Masse noe. Skal dere ha mutet for lenge siden, da? Nei. Nei? Jeg har ikke mutet de, jeg har bare dimmet de ned. Jeg har droppet deg, Jone. De var høyere enn deg, Roger. Jeg har fått droppet, ja. Ja, jeg har droppet til deg. Ja, move da! Ja, gå igjen, da. Sorry. Jeg vet hvor viktig det er å komme og skutte spawn. I'm alone, da, nei. Slash, den gir loot. Один low. Бля... Лимп там, да. Винт 80. Reinforcement, сэйон. It is being... Бля, ебать. 20 HP last. On site, still. Хорош. Опа, Джордан включился. А 11 kills, она русская. Да? Это тот, который Микл? Кто Микл? Hva synes du om M4-en da, Jona? Nice.
Найс, поезд. Давай я тебя подсажу. Давай, фэпстеп, сэмэйн, а. Погоди. Флэшинг, эмэн. Гараж. Б? Нет, вот. А, 1 эмэн. One A main, one squeaky. Squeaky dead. Fuck him. Last A main, last A main. Last main. One A main. Plukker du opp en AK? Takk. Talt den AK nå hvis jeg klarer. Nei, jeg kan kjøpe... Fuck. Kan... Someone drop me an AWP? Nei. I'll buy my own. You have to wait for Christmas, Roger. Fuck me, I have no nades. Like, Orange gonna buy me an AWP. Du må smoke, man. Kim, du må smoke. Hvis det er det. Bad smoke. Bad smoke. Jesus. Hallo, Ben. Tyvärr. Bommar lite. Flaxt. Bommar väldigt. Grenade out. Flashbang. Погоди. Хорош. Info last. Last toxic. Still toxic. Deploying flashbang. Throwing flashbang. Ебать, там хп вообще нету, блин. Там пиздец вообще нету. Пиздец. За неделю. За неделю, нахуй. Ааа. Nå hører jeg deg. Jeg hører ingenting, for de maser så jævlig. Jeg skrudd de ned til 0,1. Jeg skrudd de ned til 0,5. 0,1 har jeg de på. Det er helt av her. Nå da. Hvis de rødte. De som fjerde må grad, vi har 4-3 zvezde. Let's move out. Jeg smoker, Kim. Du, ja. Kan du ikke? Jo da. Ja, stå inn til bilen der så jeg står, og så... Ja, ja. Nice. Og så peker du over VN. One boost. Og... Boosted. Med logo. Ammo og... Hva heter det nå? Maybe jo. One more boost. Quickie. Ah, one garage. Step 7. Ja, kom ut da. Stay, stay, stay. It's A. Ah, one mid garage. Fuck. Satan, altså. Vi måtte vinne den battle. Fire in the hole. Quad and default, and forklift on main. Just save, man. Oh no, you have 16k, but you don't drop your teammates. Can you drop, dude? Rifle? Okay, thanks, man. Where are you, dude? Where are you? Dude, can you drop a rifle? We are not part of NATO. Hey, dude. Orange, drop. Hadde... Ok, jeg skal plage han, jeg har hatt han... Stabilitet, takk jeg, 60-50. Hei, neste gang skytter jeg inn dere han i HV med pistol. Ja. Prastrakke, blæt. Jebæt, kjø du, blæt. Mid back up A. Не, не в сайте, он вот.
Хорошо. А, 2 на мейн. 2А, 2А. 2А with bomb. Ты бас, снайпер, да? А, ты пизда. Я мьютер, это лень, стой. А, мьютер, да, он, да, вин, витс. Eko 1 eller? Naa. Jon, dere kan kjøpe uten hjelm. Det går da, kjøper jeg en scout. Jeg har allerede kjøpt scouten. Let's get this done. Yeah, I will kick you, bro. One in main. Smoke. Left side in main. Ah, still in main. Two in main. One more. Nah, that might have been him. If you crossed from left to right. One white. Ingen som holder mid. De har garantert hørt at de har vært mid. Bomb has been planted. Jag opp med wannabe blazing sun. Men kan vi kicka han med 3? Ja. Hæ? Med 3. Kan vi kicka han, du? Hvis det ikke er de to kompisene, så kan man. Ja, det er de. Bare ta de ned til 0,3 da. Sånn? Ja, men du må lure deg sånn så vi blir lurt på train den gangen. Call timeout, call timeout, timeout, og så er det egentlig kick. EK1. Ja. Bottom fragger, er det sånn det føles? Sånn er det. I don't care. Jeg har bare gøy. Han pusser squeak, jeg. No steps, sånn er jeg main. One saw me in squeaky with bomb. Squeaky with bomb. Minus 40. One low in the garage. Rotate B through B, not back to CT. Deploying flashbang. Grenade out! Oh, okay. So the bomb there. Yeah. Fire in the hole! Mangler 100 lapp på glasskanon. Dammit. Ja, det er faen meg viktig med kjemi da, når du spiller CS. Ja, det er egentlig det. Ja, det er samme som trenere der, som går inn i store fotballklubber og gjør mirakler, sant? Det er jo noe der. Ja. Og horn og land, så fang så får du en drit. Nei, det er jo bare kav. B main clear. You can rotate away from B. I'm backstabbing from mid. Grenade out. Faen, altså, jeg skal ha silence rifle nå. Mid clear, they're going A main. What an A main. I can see one. Let me have that up, please. Hey, dude, give us the up, man.
Okay. Lock and load. Flashbang. Throwing smoke. Flashbang. Oh, yeah, folk here, Kim. Ja, jag såg det. Ja, ja, springande. AVP i connector och... One beam in. Throwing a grenade. Throwing fire. Titta! Satan! Han fick det. Hävd. Game sense on 100. Fucking 70 IQ game sense. Glass cannon also. Throwing smoke. Steps him in. Throwing flashbang. One boost. Still one MN sniper. I'm there. Okay, boy. Hollow squeak. MN. Åh, bomma akkurat. Nej, på vänster ser jag. Ah, nej, Kevin. Ah, Kevin, fan. Åh, hade jag den infon ett sekund tidigare. Squeaky man. Nice shot. Han förstår ingenting. Drop, please, rifle. Let's go. Smoke. Incendiary. Grenade out. Throwing flashbang. Pushing in B, bumpy. One on A. One highway or A. Oj, bomba då. Försiktig, Krim. Försiktig. Han är rätt där. Bra. A in view, bara. Nej, det russar han är ju bättre än alla. Men så ser på. Vi Camilla syn på. Ja. Tänk mig det. Fått unga tvillingar i säng. Spelar nu. Ja, det bästa jag ser på det. Ja. Det är finger headshots. I'll smoke Kevin. Ah, gå för följa lite mer då. Följ med Tobbe. Done.
Yeah, boy. Heaven smoked. Come on, let's go. One CT, one side. One side, one CT. Smoke CT. Two on bed, one on bed. Oh my god. Worst push ever. One checkers. Two side. Han leverer han med, ass. Satan får en runde på han, da. 27. Han har 27 kills. Ja, jeg rapporterer. Det er nesten mer... Han har ett kill fra å være mer enn alle andre til sammen. Ja, det... Jo da, han leverer, men han er ikke noen teamplayer. Nope. Dropper aldri for noen. Guys, I told you, we kill them all! You have some drugs for me? You have some drugs for me, man? Come on. What do you have? You have a cheat? You have a hack? Come on. What do you got? You got a gun? Come on. You wanna go on a subway with me? Huh? A smoke? Nope. Fire one. Plant a bomb, that's what we need. What, a new box? New box? Oh. Alright, good job, guys. So eco round, we got a bomb plant, good money. Four skills and AKs. Yep. Silver. No more talking. Now we fight. Be careful of the rush. Det er tre stykker her. Jeg tror jeg bare deterrer oss. Ah, one heaven. Faen, Jone, hvor var du? Langt bak deg. Ja, men faen, du må være med på sånt. Jeg tror jeg vil liksom bare endre killa. Jeg må ha noe med meg. Stikker ikke bare fra. Dropper du meg? I'm back. Right? Takk. Yep. Cancel av begge russerne. Nå er de på igjen. Nå er de på igjen. Bilbar. Noen ser ikke forbi, eller? Nei, jeg har ikke sett noen. Alle veien. Han springer mot akkurat. Herregg. Well played. Han har 30 kills. Ja, jeg tror han skal spille han der. 30-3-0. I den der russiske oligark, så har masse sånne profesjonelle gamere rundt seg, så lærer han å spille av CS på natt før klokka halv fire med masse nordmenn. Kim, dropper du noe? Ja, ja. Come on, oh, way, fuck off. Russki.
smoking. Third world country, have fun with that. Det är det såklart. Ja ja. Det är ett industri va. Har du tillät något av Craig? Okej, då är det en på B-side. Var är han? Nej, jag vet inte, jag har bara blind fire. Ett helt mag. Fan, jeg trenger å reloade meg, jeg har ikke... Det er faen bak meg opp, Squeaky. One catwalk. Catwalk dead. Why you don't check my ammo? One fucking new box. Vi har 30 sekund. Få ta han der, og så gå og ta new box. Oh, sick. Dude, that was close, man. Nice try. Kör på mig bara, ska jag bara muta dig helt, ej? För det har jag gjort för länge sedan. De snackar ju bara russisk. Ja, det är ingen vits. De prövar lite inemellan då. Ja, men mest för att mobba. We wanna win or we wanna claim our own nation? Or not nation, but unity in this game. Let's play, let's win, together. Fuck, hva som skjer? Siktig fra der, ja, Kim, på veien der. Han kommer fra A-B, da? Ja. Det er ikke sikkert han kommer, da. En highway. Jeg går highway. Jeg er inne på, jeg kommer, Der, ja. Boosta. Oh my god. Boosta. 61 i togeren. Ja, det er sånn typisk plass. Hvis du hadde sagt over deg med en gang, det er liksom... Eco. Han var boostet, du var jo allerede død. Hey, don't worry, man. It's 11-10. We're gonna win this shit. Yeah. Everybody be optimistic. I'm optimistic as fuck. Take it easy. I've got 7 kills, man. Take it easy. We love you, man. We love you. Take it easy. One new box. There's an M4 dropped a forklift. Plant a bomb. Cover him. M4 and a smoke on forklift. Get a bit längre fram eller? Jag har tagit den. Two coming new box. All new box. Den här vinner med. Ja, men han proffen här. Nej. Fixade jag han, vet du. Man hoppade rätt när vi ska hoppa hans. Rätt i fjärra kille. He fell funny. Han hoppade. Reaktionsstyr på den kille. Det var helt ludicrous. Exactly. There you go. Reaktionsstyr han. Ja, jag bara skriver till, eller jag ska skriva, men bara säga, fjase. Nice smoke, bro. Mid seems clear. 2-1-B, 2-1-B. One highway.
Han är låg. Mitt här. Presta på då. Jeg tror det er en liten sannsynlighet for at vi vinner dette gamet, jeg, altså. Ja, men da må vi spille Train etterpå. Ikke sant, Roger? Og Mirage. Vi tar et napp om gangen her. Ja, men så det bare Mirage på... Litt meg på Tivoli, jeg, i morgen med ungerne. Det begynner å spørre nå. Har du ungerne hjemme nå? Ja, har det. Ja, de sover nå. Hva tid står deg opp da? Nei, 7:30. Åh, faen, det er ikke lenge til, ass. Neida, det... Visste dette. Nei, ja, ja. On white box. Fire. One vent on the highway. Tatan. Jeg skjønner ikke hvordan dere klarte å døde til det. Nei, ikke jo. Bra, jeg får bort. Nei! AK in vent room. Er det mulig? Bommer han duden her, eller? Han bare bommer ikke. Det gikk noe heldigvis veien, da. Selv om jeg tommer oss ut, så løfter jeg seg og ruster han oss opp. Sånn at vi vinner. Ser litt sånn ut. Hate it or... Love it. Hate us gonna hate. A smoked connector. Ah, three mid. Oh, I see that. One sandbags, one connector, and one white box. Han som var sandbox, sandbags, mener jeg. Usikker. Det var en på B, eller? De har sikkert splittet. Du har fullt med utstyr. Check box. Ja. Box, alltid check overalt når du går inn eller inne, når du er helt ukjent. Check alle vinklerne. Alle vinkler, hvem helst har tid til det da? Du hadde tid til det. Ingen i livet har tid til alle vinkler. Jeg gjør det. Jeg gjør det. Ja, watch... Dobbelt så mye kills til deg. Watch me play, bro. Ja. Watch me play, bro. Ja. None crossing B. Ah, one checkers. Two help out on the events. Oh. I'm just running on after. What the fuck, Pusky? Kills are now 38. Fire.
Är det någon riffla att hämta? Jag har B. What? One heaven. One behind me, main. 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 Vi strejker långs energiplanter. He's heaven. Plant a bomb, dude. I'll wrap around. Oh, he's fucking 15 HP, he's falling back. Må vinna den här, satan. Jag walk away. Bara ta pistolen och skjuta. Use your pistol, man, it's 19 HP. Oh. Ja. Det var nog sig. Bara han spela. Han trodde sig det var A. Have faith. Och det var det 5. You fucking useless piece of what the fuck? What the fuck? Puta! Oj, oj, oj. Fuck you, bro. Now is the time. Fy fan. Are you stupid? Worst play I've ever seen. Two on site. Come on, follow me. One to the all left and one on site. Ah, unlucky. Come on, I'm gonna build a half bit of it. Event. Jag vet. Ska vi ta Bayern? Nej. Men vi har nog sysselsatt oss och haft det gøy då och fått en virkelighetsflykt, men vi trengte denna fredagen. Ja, det suger att ta på fyra på rad. Ja, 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 men nu oavsett. Ja, ja, men vi har haft det gøy. Jeg er enig i det. Han kommer sikkert til å spille en til, satan. Borsi å legge deg og vri deg i sinn og anger at bare... Nei. Jeg legger meg jo en sånn halvdritings, det er det som skjer. Det er så hele poenget, ikke? Ja. Connected low. One white box. Ah, fy fan. White box dead. Okay. Moving up on A. Go now. Försiktig car. Försiktig car. Här var han. Vi mot en. Highway. Handling på main. Oh, wow. Det var wow. Först som Roger. Satan, nej, glömde du. Sexy. Ja, det var nice. Nu.
Nei, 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 Kim, gi den rifla til Jone. Hæ? Gi den M4-en til Jone. Takk. Få den AK-en da. Kim, takk. Du hadde penger til å kjøpe rifla selv. Ja, det er det ordnet seg. Bra regnskapsstilling, ja. Fuck, I missed a nade. Would have definitely killed that. Come on! I'm trick. Oh. One coming mid, vent, care okay. Vent. Okay, one. Plant for, oh, plant open, plant open. No, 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 plant so he can defuse from B main. Nei, ah, trolling is fuck. Kom igjen da. Det var no-scope, bare fuck go on. Yay! Oi, shit. Det var jo en opplevelse i seg selv, det der. What the fuck? Ja, men ta. Det var det Roger, dele bottom flag også. Exactly like stat. Eller 4-4, ja. 9 poeng. Det er mer like gode eller som like mulig. Identiske, det er 5-12. Hei, hei! Jeg har 80 mer utility damage enn deg. Roger har 2 stjerner. Have a good life. Good luck. 2 MVPs. I might never see you again, but enjoy.